En mann står med en plakat og en pakke vokssaus i hånden. Har du noen gang irritert over det her? Med et uleselig tekst? Eller det her? Da er du ikke alene, skjønner du. Fremover så skal jeg, sammen med Blindeforbundet, gå til aksjon mot uleselig skrift. Og for å klare det så trenger jeg din hjelp. Kommer du over eksempler på produkter eller tjenester med uleselig tekst, så må du dele det med oss. Sammen så kan vi gjøre en forskjell for å få opp skrifta. Gul tekstplakat. Send oss eksempler på uleselig tekst på blindeforbundet.no/uleselig. Opp med skrifta. Logo: Norges Blindeforbund, synshemmedes organisasjon.